Lorenz Ola Åsvold har sammen med lagkamerat på Plusbank Cervelo og Bjørn Tore Hoem imponert denne sesongen. Men har de klart å beholde formen, så vil vi se dem helt fremme i Glava Tour of Norway. Jo, jeg tror det blir spennende. Det er relativt tøff og åpen løype, og veldig mange gode lag, så jeg tror det kan bli spennende å se. Veldig åpent. Første etappe fra Tønsberg til Larvik med en tøff finish. Hvilke tanker gjør du om det da? Nei, vi var kikket raskt på finishen i går, og den er veldig hard, og samtidig som den er veldig teknisk, så posisjoneringen har veldig mye å si. Og jeg tror det kommer til å skille en del sekunder opp den avgjørende bakken, og det kan jo godt bli avgjørende i sammendraget, så det gjelder å være med der. Hvem er det som kommer til å få kapteinsrollen der på Plusbank Cervelo? Nei, det har vi ikke diskutert så mye. Det er Jan Hoem som kjører mest for sammendraget, og så har vi flere som kan overraske i sammendraget også, men sånn. Jan Bjørn Tore Hoem kommer i hvert fall til å prøve å kjempe i toppen. Lykke til.